Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn er Fredrik, og i dag så jeg tilbake med en ny episode av Hakkebakkeskogen. Og jeg har en gladnyhet til absolutt alle av dere som ikke vet det fra før av. Men Hakkebakkeskogen-serveren har endelig nå åpnet. Så siden serveren har åpnet, så akkurat nå så er jeg på vei til porten for å da se om det er noen spillere som står utenfor. Og ja, det gjør det. Selvfølgelig, hjertelig velkommen alle sammen inn til sirkelen min, eller borgen, eller slottet mitt, eller hva enn jeg kaller det her tingene rundt her. Hele survival-serveren, den er jo en... Det er jo Hakkebakkeskogen. Hele survival heter Hakkebakkeskogen. Uansett, i dag skal vi ta og gjøre en god del spennende ting. Vi skal i alle fall ta og begynne på huset, som dere ser her. Her har jeg satt opp en liten sånn markering av hvor vi da skal begynne å sette opp huset. Her har vi da søylene, og så har vi da her hvor inngangen da skal være. Jeg har satt opp bru der, Iron Farm, selvfølgelig, det har ikke skjedd. Her har jeg da også smeltet litt denne cobblestone, for at jeg skal bruke stone bricks, jeg skal bruke spruce wood. Og det er ikke måte på, jeg trenger også skjære kaktus, her har jeg masse greier. Jeg tenkte også, hvis vi har tid igjen, så skal vi ta og lage en bru som går ned her og over dit, for borti der. Skal vi se, hvis vi kjører det, hvis vi kjører det akkurat. Ja, men i alle fall, det er en utgang, sånn som det med porten der, den har vi også bak borti der. Men supert, jeg er så ufattelig gira på å starte og begynne å bygge huset. Her har jeg det jeg trenger, jeg har også green terracotta, som også da var hardened clay før. Men det har jeg nå, som jeg har også samlet, for jeg har funnet mesobiom. Men da tar jeg bare og henter det jeg trenger. Det som jeg trenger i starten her nå, det er vel egentlig det her. Skulle jeg kanskje ha litt mørkere wood da, men det har ikke jeg. Jeg kan sikkert ta og spørre om spillene noen som har Dark Oak Wood, og det tror jeg faktisk vi kan ta og gjøre også. Siden nå er vi jo på serveren, og folk har jo kommet i gang, folk har jo Diamond Armor, og folk er jo så stekt. Så det må du også ta og gjøre også. Du får gjerne ta og gå på serveren. Men da, mens i alle fall starter med å bygge her, så spør jeg i alle fall chatten noen som har Dark Oak Wood. Spør jeg her chatten enkelt og greit, så får vi se hva responsen blir, og den kommer sikkert å bli massiv veldig, veldig fort. Skal vi se her, vet du, ja, ja, tror det er vi, ja. Supert, kan jeg få noe av dere. Men jo da, det her skal jo selvfølgelig bli utrolig, utrolig bra. Vi kjører bare på med å lage noen søyler her. Her kan vi ta en sånn eller ikke. Tenker vi starter i alle fall med øvelsen her. Fordi at alle de sølene her nå skal gå 6 opp, 3, 4, 5, 6, og så skal han videre bortover. Der, nå spør de om meg her i chatten, da må jeg ta og svar. Og der, vet du, der er en som sier at han er ved porten, og det tror jeg muligens var han ene som sa at han hadde Dark Oak Wood, så da skal jeg ta og springe til porten så fort jeg klarer. Men fy flotte, nå regner det skikkelig mye her, skal nesten tro det var Oslo for i går. Eller ikke i går, men det blir vel, jo det blir vel i går, for jeg filmer inn det her på en torsdag. Og i går så regnet det seriøst hele dagen, og det var ikke måte pålig på et regnvær det var her i Oslo. Fy flate hvor mye det regnet. Det har ikke vært maken på et dårlig regnvær enn som det var her i Oslo i går. Det var seriøst sjokkerende, altså. Det var helt utrolig. Så, men det kan vi enkelt og greit stoppe med å gå til spåen og skru det av, rett og slett. Skal vi se her nå? Der står jo spillet av det der, og så spillet av det på rekke og bra. Utrolig fett. Skal vi se her nå? Der har vi død. Der har poteten mot Dark Oak Wood Heightene. Der har den. Får jeg den her, eller? Får jeg den her, kompis? Får jeg den der? Oi, der fikk jeg kull også. Oi, supert. Supert, supert. Supert. Tusen takk. Fikk jeg kull og Dark Oak Wood og melona. Ufattelig tøft, altså. Ufattelig tøft. Men nå skal jeg stoppe regnværet med å kaste her. Sånn. Der. Og så stopper jeg. Sånn her kommer jo prosessen til å være. Jeg kommer jo til å gjøre akkurat det samme sånn som jeg gjør nå. Rundt hele bygget her nå. Det skal jo bli, hva skal jeg si? Det blir jo på en måte litt sånn replika da. Jeg gjentar jo dere her hele veien rundt. Skal vi se, nå prøver jeg å gjøre det så enkelt som mulig for meg med å gjøre det sånn. Bygger jeg opp her, dit, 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 og så fortsetter vi. Og da vet du, da ser dere, da har jeg gjort det, da har jeg fylt opp her. Og så skal jeg også fylle opp med spruce wood, men først så må jeg bare gå over rast og enkelt med slabs her. Det er bare en liten ekstra detalj for at det skal da se enda fetere ut. Og jeg digger detaljer, jeg elsker det. Jeg synes et plaint og kjedelig hus ikke er kult i det hele tatt. Jeg ønsker å ha en liten unik stil på det, og
Jeg føler ikke det sånn, jo mer detaljer, jo kulere blir huset. Men jeg føler liksom, hvis du har en helt ok mengde med detaljer, så synes jeg det er greit. Det er som for eksempel det her, det synes jeg er helt ok. Men hvis du begynner å liksom tulle, eller ikke tulle, men gjør liksom sånn her. Altså, ja, helt greit, det kan jo se utrolig kult ut, det kan jo det. Men jeg synes det liksom, det blir litt rann å overdrive, synes jeg. Dette kan fungere hvis veggen er litt større, eller litt bred, litt mer bred, og litt større og høyere, enkelt litt. Men når det er så lite, sånn, eller når huset mitt er så lite sånn som det er, synes jeg egentlig at det er helt ok, eller jævlig fett å ha det enkelt med detaljer, sånn som jeg har. Det samme det, sånn som det er. Her også skal vi ta og se nå. Det jeg skal ta og gjøre da, det er vi skal ha to over. Vi skal gjøre så å si det samme. Sånn som jeg har gjort det her med å lage den lille bålen her nå. Der, og så må vi ha to dørre. Og det har jeg jo selvfølgelig ikke. De dørene er jo ikke her, så de er da spring og hente i kista mi. Nå har det også blitt natt da. Noe som så vidt også er helt greit. Hvor var egentlig dørene da? Hadde sånn 50 dørre. Skal vi se, hvor er man da? Der da, 50 dører her, 50 Ova Gode Doors der. Fy, steiket det mange. Og her kommer jeg til bare å gjøre en bitteliten kutt med at jeg gjør sånn, lager bare spruset her, og så får litt mer detaljer med at jeg gjør sånn her. Da synes jeg det står i samsvar i alle fall da, med huset. Så bare ta Stonebrick, stairs her, over. Enkelt og greit, ikke noe komplisert i det hele tatt. Så det blir jo en liten byggetutroll over det her også, egentlig. Og så har jeg det enda litt mer detaljer på det her. Så gjør jeg bare sånn, enkelt og greit. Og så må jeg kanskje lage et lite crafting table som jeg kan ta og sette her. Dark Oa Code skal jeg ta og lage litt rann i stairs som jeg skal da ta og sette på dem her. Og få liksom de ekstra detaljene. Og så er vi egentlig ganske up to go, vil jeg egentlig tørre å si. Det ser utrolig bra ut, det vil jeg tørre å si og påstå. Det er en ting vi må gjøre, det er en ting som skjer nå. Det er en ting som vi må gjøre som vi ikke kan misse på. Som er liksom, det er liksom, det har lagt prikken over i-en, for å si det sånn. Så må dere snakke om det der med prikken over i-en. Der har jeg død, der har jeg sten. 24 sten er vel sikkert helt greit, men jeg tar i alle fall halvparten. Og så har jeg 12 buttons. Og det jeg skal gjøre nå, det er å da lage denne prikken over i-en. Og det er bare sett en enkel og grei button her nå. Og da ser dere, det ser så mye fetere ut med å benytte meg av denne knappen. Det synes jeg altså, jeg synes det ser så mye fetere ut ved å bruke den. Og så som jeg sa i sted, så må jeg bare ta og gjøre akkurat det samme. Jeg må bare ta og gjenta absolutt alt av det som er på fremsiden her nå. På baksiden, på siden. Og så er vi tilbake igjen når jeg er ferdig med det. Og da vet du, da tror jeg er ferdig med å gjøre absolutt alt sammen. Det ser ut, ja. Jeg er sikkert det. Jeg håper ikke jeg har glemt noe. Men jeg tar alle forlatt det på, hvis jeg har glemt noe. Jeg tror ikke jeg har gjort det. Skal se, der er det en stonebrick, den skal ta med meg. Så det da som har vært lettest for meg nå, er jo egentlig å hente noen stiger. Så slutter jeg å bruke masse blocks og hele pakka der på det. Det har faktisk vært ganske enkelt. Så da gjenstår det for meg å finne ladders, og det har jeg her. Så sånn ser det innvendig, det ser ikke så akkurat så veldig, veldig kult ut. Så nå begynner selvfølgelig regnet igjen. Dette må jo da være Oslo, altså jeg kan ikke tro noe annet. Det regner jo hele tiden jo. Men vi tar det bare og setter de stormlig slabsa her igjen. Har vi nok da? Har vi nok? Vi har akkurat nok til det. Åh! Et lyn traff meg! Jeg kunne ikke! Et lyn traff meg! Åh, fy flate! Er det sånn aldri har skjedd med meg i Minecraft? Men seriøst, det har aldri skjedd med at et lyn har truffet meg. Utrolig, utrolig tilfeldig. Fy flate! Men, det vi skal ta og gjøre da, det vi skal ta og sette opp en kjære liten lite vindu her. For å da få litt balanse på det. Den var jo selvfølgelig suttet en hakk for... Den har vi jo suttet en hakk feil da. Eller en hakk for langt inn. Så da må jeg bare ta og gjenskape alt sammen. Med å bare flytte den en ut. Det er enkelt og fort gjort. Det glemte jeg jo selvfølgelig. For dem dere som lurer, så har jeg bygd det huset her før. Selvfølgelig har jeg gjort det. Jeg er en fyr som bruker god tid på forveien til å da kunne planlegge ting. Skal vi se, vet du, der. Det er sånn at lyset er skift
fått så mye farge, og så mye lys inn på rommet at det var helt sjukt. Så, men altså, jeg har planlagt episoden, jeg har planlagt husene, jeg har planlagt absolutt alt på hva jeg skulle ta og så gjør. Og når jeg bygde da det her i da Survival, så ble det litt annerledes. Selvfølgelig ble det. Så, da gjør vi bare sånn her. Easy peasy, lemon squeezy, og så går vi over på det samme igjen. Så for å si det sånn da, vi har jo startet, vi har jo kommet oss for så vidt ganske langt, og jeg kommer til å fullføre taket på det huset her off cam, muligens jeg tar det på livestream. Jeg tror ikke det, jeg kommer til å lage taket senere i dag. Hvis du ønsker at jeg skal ta og lage litt sånn bygge tutorials på kanalen, så ta gjerne og si fra om det i kommentarfeltet. For jeg har kjempelyst til å lage litt bygge tutorials, men jeg er litt usikker på om dere er gira eller ikke. Og det må dere nesten være hvis jeg skal da ta og så lage bygge tutorials video. Hvis ikke så... For å si på samme tatt, så orker ikke jeg å gjøre det hvis ikke folk er gira på det. Men der skal vi se, jeg må jo fortsette med alt dette her på alle sider. Og så må jeg starte på taket. Og det her kommer da til å ta tid. Det er ikke makene der. Jeg har ikke nok blocks engang heller til å fullføre Mitt kjære hus. Eller mitt kjære tak blir vel huset. Jeg er vel så å si ferdig. Men det mangler taket, og så mangler jeg interiøret. Det kommer til å ta i neste episode. Så her har nå forandret lyset seg selvfølgelig igjen. Men jeg håper det går bra. For jeg tenker nå å avslutte episoden for uka her. Vi har da startet opp huset. Kjempebra. Vi kommer til å være ferdig til forrige gang, til neste gang. Her har det også kommet en god del iron, for denne iron farmen her, den fungerer faktisk. Det er ufattelig kult å gjøre, da får den masse iron og en god del poppies. Skal vi se om det kommer noen her nå? Det jeg tror ikke det gjør det, men det har vært superkult hvis jeg spawner meg nå, i alle fall nå. Så da, her i regnværet, her i det dårlige været, så vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så episoden. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp, tjern ned og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du huske å abonnere på Tamus hvis du ikke har gjort det før av. Ellers får du ta og følge meg på Facebook, du får ta og følge meg på Instagram, du får legge meg på Snapchat, finn linker i beskrivelsen, så gjør det så mye mer lettere enn at jeg skal stå og fortelle til deg her nå. Så får du ha en riktig, fantastisk, fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.